Ja, da prøver jeg å få tak på noen egg da. Der er en gammel Marie Mølpet, ja. Sånn, så supert. Ja. Da er det bra. Også, da. Her er selvbetjenten. Skal vi se. 2,5 kilo. 1 kilo. Vi tar 45 kroner for en tok. Her er det alt for vi tok det til. Vi må ha 4 kilo. 4 kilo poteter. 70 kroner. Ja. Og så. Så jeg tar et par bakpoteter. 5 kroner. Så. 70 pluss 10, det blir 80. Så er det opp med vips da, som vanlig. Ja. Det gikk bra nå. Nå kommer seg hjem og lager bakpoteter. Thank you.
Jeg har en kompis som synger om livet, med klisjer om kjærlighet og nød. Den er fulle sand og håp og lengsel. Jeg har en bakgård med håpløshet og død. For alle tre trubadur som synger sanger, smakte koden din om valg du aldri får. En forsiktig løft av finger, men et blikk som sier mer. Jeg har en bakgård som bare jeg forstår. Du må trå veldig forsiktig inn i varmen, for kulla slår imot deg når du går. Jeg har et lass med ting som jeg burde endre. Jeg har en bakgård som bare jeg forstår. For alle trenger en trubadur som synger sanger, som alt er koden din om valg du aldri får. En forsiktig løft av finger, med et blikk som sier mer. Jeg har en bakgård.